Hallo, alle seere. Dette er Adrian fra The Game Guiders. Og i dag skal vi ta for oss Mission 17, The Death of Hanlore. Og vi er fortsatt på Hitman Silent Assassin, men nå nærmer det seg slutten, dere. Bare en 3-4 mission igjen, og så er faktisk dette spillet over. Og da skal vi til på Contracts, og det gleder jeg meg til, altså. Ok, den vakta der borte nå, der du så han sto nå, han kan gå tre plasser. Den ene er at han blir stående der borte du så han var. Den andre er her sånn, hvor vi skal ta han ut nå. Og den tredje er at han går, istedenfor å gå til venstre mot oss her, så går han rett fram. Og opp imellom de to fjellene du ser der, som en liten sti opp der. Hvis han går opp den veien, så bare begynn mission på nytt. Den er den verste patruljen, og det er jo veldig, veldig vanskelig å ta han ut uten å skyte han eller noe, da får du ikke den ratinga. Denne walkthroughen vil vise en all zero version. Den tar en del lengre tid enn bare Silent Assassin uten å ha All Zero. Jeg skal forklare begge. Det første vi gjør nå er en lang, lang løpetur. Og grunnen til det er at med denne vaktuniformen så kommer vi rett og slett ikke inn. Jeg har prøvd mange ganger, men de blir så mistenksomme at de begynner å skyte på deg. Den beste disguisen her, faktisk, det er å kle seg ut som en pasient. Nå skal det sies, da, at jeg kom faktisk inn bare med å labbe rett inn én gang. Men da jobba jeg veldig for det med å få de til å snu seg mot en lyd jeg lagde. Og noen greier. Det tok bare noe styr. Så det er ikke en walkthrough verdig. Så det vi gjør, vi løper den lange, lange veien inn gjennom kloakken. Vi skifter til pasientuniform, og nå er vi mye sikrere. Og vi er mindre mistenksomme, faktisk. Det høres rart ut, men sånn er det. Ok, nå har vi skiftet til pasientuniform, og nå skal vi faktisk hente nøkkel. Og her må du bare åpne døra og labbe helt casual rett forbi. Det er to vakter der. Dette er den eneste veien inn. Du kan gå den døra du ser rett fram der, men der er det en vakt, og han begynner å skyte på deg bare han ser deg. Så det er kun denne veien inn. Så det er bare å labbe helt midt på og rett igjen. Du ser det er så vidt, og han blinker helt opp, men jeg har aldri blitt tatt der. Så det er bare å labbe helt casual rett forbi, som sagt. Ok, nå, hvis du nå skal gå på vanlig Silent Assassin, så hadde vi gått opp og tatt vårt target, altså Hanlore. Men hvis du gjør det, så vil vakta som vi brukte en estetikk på helt i begynnelsen, vil våkne før du er ferdig med missionet, og du vil få en warning alert. Det vil si vaktene leter etter deg. Så det vi gjør for å få en all zero, tar som sagt litt lengre tid. Du velger sjøl hvilken versjon du vil bruke. Du kan jo ta livet av han her, og da slipper du å tenke på det. Og bare gå rett opp og ta Handlord. Men jeg velger å bruke anestetikken for å vise en all zero version, siden det er bare rett og slett å stå og vente. Så det gjør det ikke noe vanskeligere. Jeg har selvfølgelig speeda opp tida 10 ganger, så det er en del venting, for all del. Som sagt, du er velkommen til å la være å vente, men da får du en litt mindre, en litt dårligere rating. Se der, nå våkner han igjen. Og da tar vi han ut en gang til. Han har en fin misunner han den bokseren, altså. Jeg lurer på om jeg skal gå og kjøpe en sånn. Rosa, litt sånn falma rosa farge. Nydelig. Ok. Da har vi gjort det, og nå vil han være sedata resten av missionet. Eller ja, hvis du bruker altfor lang tid, så kan han jo finne på å våkne igjen, da. Men det skal vi unngå. Som du ser, i begynnelsen av missionet så klarte jeg å komme inn den døra én gang med vaktuniform. Men kun én gang. Alle andre ganger så ble vi skutt på. Så det var det som jeg sa. Derfor har jeg droppa det. Det er derfor jeg løper den lange kloakkveien. Du får beklage at jeg prater mye, men det er en del ting å forklare i dette missionet, så jeg prøver liksom å få med alle ting, sånn at det gjør det lettere for deg hvis du skulle komme i en situasjon hvor du er litt usikker. Ok, nå skal jeg egentlig gå og snakke med sykesøster, som kan geleide meg opp til Handlore. Men for å speede opp tida, så driter vi det. Det vi gjør istedenfor kontoret sitt, er andre dør til høyre nå, men vi går inn første her. Og så går vi inn bakfra denne veien, og da trenger vi ikke engang å snakke med henne. Ta fram combat knifen, åpne døra, og så lukk den igjen bak deg. Ja, nå hilte jeg meg litt fast her, men sånn som det. Hun vil ikke se det. Så er det bare å ta henne ut. Enkelt og greit. Og nå skal du bare la henne ligge der. Ikke begynne å dra på henne, for du skal gjemme henne i et annet rom som er et stykke ut i gangen her. Dilemmaet her, da, som jeg ble så lei av å bli tatt sånn 9 av 10 ganger av en sånn en pasient. Der kommer han, ser du. Som kommer og går rundt i gangene her og kan oppdage det, og da er det mission failure. Så jeg fant ut en måte å gjøre det etterpå. Følg nøye med.
Vent her med anestetikken klar. Med en gang du ser døra, sier 'close door'. Der. Hold inn 'close door', og med en gang han er ute av døra, lukk døra. Og så ta han ut. Hvis du ikke gjør det, hvis ikke du lukker døra før du tar han ut, sånn kjapt, så vil det skje en bug, og så vil han dette ned i etasjen under. Det vil si at plutselig bare spawner han i etasjen rett under. Akkurat der. Og da vil han bli sett av vakter, og da får du mission failure. Det har jeg iallfall opplevd mer enn én en gang. Så derfor safer jeg. Og nå slipper vi å ha problemer med han. Bare husk å ikke dra han for langt ut i gangveien her, fordi at det er vakter på hver side. Men når du drar han sånn som jeg gjorde der, så er det OK. Legg henne inn her, lukk døra, og nå er vi nesten ferdig. Nå er det bare å komme seg ut. Som sagt, det er vakter her, så ikke stormløp ut og tenk 'yes, jeg klarte missionet', og så 'å nei', så må du begynne alt på nytt. Spesielt med All Zero Version, som tar veldig lang tid å vente på den ene vakta. Som skal våkne, og så Så kan du få han til å sove igjen. Nå gikk jeg litt feil her. Plutselig veldig sur. Og du ser nå, trodde hun sykesøstera at jeg prata til henne, så hun vil nå geleide meg opp til legen, som allerede er død, da. Men hun vil jo ikke finne kroppen, fordi den har vi gjemt. Så Men du bør kjappe deg, for hun kan finne kroppen til han som du bedøver. Han er andre pasienten som labber rundt der. Så hvis hun begynner å prate til deg, så har du ca. 40 sekunder, så 30 sekunder. Nei, ikke det engang. 20 sekunder, faktisk. Før alarmen går. Men se her. Dette gikk fint. Det er bare å løpe ut. Han sover som en stein. Mission accomplished. Salen til Sassy Null Zero. Håper dette var en verdig walkthrough. Vi ses i Mission 18, håper jeg. Takk for at dere så på. Ha en god dag. Hei, hei.